Ja, der er Jonne. Det var det lagt ut. Det er det jeg tror vi stikker. Nå har vi fått walkie-talker av reiselederen, Petter. Han fikser. Hører du meg? Kan du høre meg? Jeg hører deg. Hører du meg? Jeg hører deg. Det er veldig gøy, for man kan misbruke det, men det bør man ikke gjøre. Det er veldig praktisk med walkie-talker, fordi det kan være vi mister den dype skogen her. Hvis jeg i trøbbel og blir mistet, så kan jeg rope. Kan noen høre meg? Og så hører de meg der borte. Så det er veldig praktisk. Hva tenker du nå? Kvalm. Ja, det er skilt å være kvalm. Du skal ta en bra foto i dag? Ja, det skal jeg. Ja, det er kult. Kult. Fett, ass. Hvis jeg går inn sånn, nei, nei. Så får man sånn fish eye. Yay. Hey, super view, bro. Se, det er helt sjukt. Det er liksom... Vi er midt på toppen av tåken. Jeg er en apekatt. Ok. Nei, det der, det blir for dumt. Vet du hva? Hva driver du med? Jeg danser. Du må bli med, da. Ok, snu kameraet den veien når jeg er sånn. Kan du prøve en sånn slow-mo? Ja, vi må gå litt, altså. Vi kan ikke bare... Nå har vi kommet litt lenger ned i skogen her, og det begynner å liksom bli mer tåkete og mørkere, som du sikkert så på filmen også. Så er det litt sånn, det blir enda mer tropisk på en måte her nede. Ok, men nå må vi forklare hva som er greia med temperaturskift her. Hva tror jeg? Bildet. Er med? Vent da. Fotografen. Alle med? Alle med. Får vi med noen skog her da? Yes. Humle. Hva? Hva er det for noe? Humle. Knyting av sko. Knyting av sko. Alt er riktig. Vi begynte å komme oss tilbake til der hvor du ser jeg startet i sted. Vi har gått gjennom hele skogen ned i fellet der. Så da spiser vi lunsj, og snakkes vi. Nå skal vi spise lunsj, men jeg har bestilt mat og drikke. Så det blir... Vi digger på litt mat nå. Da har vi fått servert gresskaresuppe. Nei, det er feil. Det er brunnkarse. Ok, greit. Samme det. Så vi nyter livet. Nå har vi spist suppe. Watercress. Ok, alle sammen. Nå har jeg nettopp stått opp. Og nå må man ta seg på valsafari her. Så vi skal... Skal gå ned til havnet, så kommer vi oss på en båt. Hva er det jeg gjør nå? Nå er jeg på vei til resepsjonen for å møte Lasse og de som skal hjem dit. Og så skal vi gå ned til havnet. Så det blir veldig gøy, og så skal jeg filme litt på valsafari. Nå er båten. Der du badet sist, fikk jeg skjønt at det er en nedlagt sardinfabrikk. Ja, som var kul. Veldig kul. Du må bade litt da. Nei, jeg skal ikke bade. Jeg skal ikke bade.
du vel? Nei, jeg skal ikke bade. Ok, nå har vi akkurat fått øye på delfiner, så nå skal vi prøve å filme dem. Absolutt. Ok, heftig. Da kjører vi. En liten whale. Der har vi en. Det der ikke en delfin, det ligner, men det en val. Ok, alle sammen. Jeg tror jeg avslutter denne vloggen her nå. Hatt en veldig god tur. Nå har vi vært på valsafari. Ja. Hva synes du? Det var OK. OK? Ja. Tusen takk for at du har vært min kommentator på nesten alt gjennom hele denne vloggen her. Det var kjempekoselig. Da det på tide å avslutte vloggen. Legg en like, så snakkes vi. Wake up, get up, stretch my legs, eat some breakfast, milk and